Nei, i år skal man stemme venstre, for det ser veldig ut som vi får en ny regjering, og da det viktig å få en grønn profil på den regjeringen, og at vi også har evnet til å vise varme overfor asylsøkere, overfor de narkomane, og at vi klarer å gi verden videre til neste generasjon på en ordentlig måte, sånn at til og med jeg skal få en god fremtid.